Innehav, ja. Så bra. Og denne fine sangen her, den hentet fra platen The Ride Back Home fra 2009, av og med Helge Nyheim. Og jeg har Helge på besøk her i dag. Takk for det. Velkommen til Lokalt Totalt. Dette blir bra. Herlighet. Fin låt. Ja. Begynner å bli 15 år gammel den, ja. Ja, ja. Tiden flyr. Får si allerede nå at det kommer snart ny musikk. Ja, gjør det. Vi skal snakke mye musikk her. Hei, og velkommen til Lokalt Fortalt, en podcast om nyere lokalhistorie fra Bergen. Av og til så er det jo sånn at noen bærer på en drøm, og for noen blir faktisk drømmen virkelighet. Og dagens gjest er Helge Nyheim, en trommevirvelvind fra Vaksdal, som lever ut trommedrømmen sin fullt og helt, ikke stykkevis og delt, og det fra sin base i Bergen. Jeg har kløpet han i armen og bedt om hele historien, eller skal vi si Helge-historien. Uansett, mitt navn er Markus Scholz, og jeg er din podcastvert her i dag. Denne podcasten er støttet av Bergen kommune og sponset av Rema 1000 Fjøsanger. Litt av essensen av det der Happy Now og den titel The Ride Back Home, det var litt av det jeg tenkte at jeg skulle snakke om med deg om, rett og slett, ja. I denne episoden her. Altså den musikalske reisen du har hatt fra barn- og ungdomsårene på, er det på eller i Vaksdal? I Dal? På Vaksdal, ok. Ja, det er bra. Det er viktig. Ja, det er viktig. Det var bra jeg fikk det avklart med en gang. Ja. Men du er blitt heltidsmusiker med base i Bergen, og lokalt fortalt elsker å snakke om Bergen og folk som vil flytte her og slå seg ned og sånn. Jeg tror, kanskje vi kaller deg bergenser etter hvert? Eller? Nå er jeg ute på tynn is. Neida, ok. Har base i Vaksdal, men på besøk i Bergen på ubestemt tid. Lite kryp inn i byen, må vel så da. Ja, sant. Ok, men vi har ikke kjent hverandre, sånn. Jeg har nå visst hvem du har vært, eller hvem du er da, har nå vært og hørt deg en del ganger. Det skal jeg komme litt tilbake til, og hva du har spilt i og sånn, hva jeg har hørt deg på. Men vi møttes rett og slett på Properk, vi. Ja. Herlige Properk. I sommer, nydelig sted. Nydelig sted. Innom der flere ganger i uken, for min sønn, han synes det er beste butikken i hele verden, så han må inn der og kose seg litt og snope litt. Og da møtte vi rett og slett deg. Og når han så at du hadde Paisti T-skjorte, som er et symbolmerke, så ble jo han helt, ja, da måtte vi. Så da kom vi i snakk med deg. Ja. Fant vi ut at vi må jo lage en episode sammen. Ja, okay. Vi fant jo også ut, nå skal ikke jeg snakke i hele episoden, bare litt sånn forklare bakgrunnen til at vi sitter her. For vi fant jo også ut at vi har felles kjente, blant annet Aril Hansen, som er fra Vaksdal, som du sa at du hadde ganske tidlig begynt å spille med. Ja, han var den første mentoren, liksom, han vet. Oi, ja, var han det jo? Ja. Oi, hører du Aril? Håper han hører på episoden. Ja, håper han hører på. Ja. Og så Helge Erik Olavsen. Han kom inn etterpå når jeg var sluttet med Aril, ja. Ja, sant? Ja. Ja. For han spiller jo jeg med og er en god venn av, så det er liksom liten verden. Liten verden. Men veldig, veldig fin musikerverden. Vi snakket jo litt på forhånd om det der med musikkmiljøet i Bergen og hvordan det alle bare... Kan du stille opp og spille til Helgen? Ja, ja, det går bra. Det er jo du å kjenne den. Veldig bra. Så det er jo... Men jeg vil altså lage denne episoden om hvordan musikk og musikklivet i Bergen og det der var en magnet på deg og dine kamerater og sånn. Ja, ja. Men skal vi begynne rett og slett fra begynnelsen? Ta det fra begynnelsen. 1965. Ja. Desember en gang. 15. desember. Veldig bra. Så har vi alt på... Født i Indre Arna. Ja. Var det sykehus eller var det fødeklinikk? Det var en jordmor akkurat før jeg kom til Arna Tveiteide på det. Da så de bygde busser før gang med gamle veien, vet du. Ja, gamle veien, ja. Der i en sånn bratt bakke oppe ved langs hovedveien den gangen. Da var det jordmor da. Ja. Jeg husker selvfølgelig ikke hva hun heter da. Nei, sant. Nei. Nei, men det gikk bra. Ja, og så, men du vokste opp på Vaksdal, og så fant du interesse for musikken gjennom, det er sikkert en lang historie, men jeg har nå sett litt at det var et par sånne ting, det var en venn av din bror. Ja, ja, ja. Som... Dagfinn Helle. Ja. Han var jo en... mentor igjen, for å si det sånn. Han, altså, de her er jo født på 50-tallet, sant? Og de hadde jo alt det her, så det var jo Beatles og Stones, og alt det der som følte med, liksom, sant? Led Zeppelin og Deep Purple. Og de platene var jo, mange av de, så jeg fikk høre, var jo ny når de kom ut, sant? Ja, ja. Så jeg satt jo da med haken på knærne nesten, så det var jo et sjokk å høre nye plater med Led Zeppelin, for eksempel, sant? Og høre det. Når de kom ny, sånn som den der Presence, for eksempel, jeg husker vi hørte på. Ja. Og In Through the Outdoor, og det var jo
Men det var liksom den der Beatles-greiene, for det var et eller annet med den klangen i det. Og er det det som på en måte... Ja, det var det som pushet meg først, altså. Ja, og Stones, ja. De da greiene. Og ja, begge, ja. For ja, pleier, noe pleier å ha leire, sant? Enten er du Beatles, eller så er du Stones. Ja, for de så eldre enn oss, kanskje. Du, ja, kanskje det, ja. Men det var et eller annet der, også ikke minst Bergens band, altså, så Saft for eksempel. Ja, med Magne Lunde. Magne, han var stor musiker. Ja. Jeg var stor fan av han. Ok. Så det, og Gunnar, ikke minst, han var jo en god trommes, eller er fortsatt da, Gunnar Bergstrøm. Han har vært trommes i Saft. Oh, ja. Ja. Men det var en sånn greie da, som tirrer meg noe veldig. Ja. Men, altså, dette var jo miljøet ditt på Vaksdal, sant? Det var jo like stort som kjøkkenet ditt. Ja, sant. Det var jo enten korps eller fotball. Ja. Ikke var jeg god spiller fotball. Og korpset, de skulle ha sånne aspiranter, da husker jeg han som var dirigent, sier han at nei, vi trenger kun klarinetter i år. Ja. Altså lakristang, så jeg kaller det for det. Ja, jeg skal ikke si hverken, ja, det er greit. Nei, men jeg var jo selvfølgelig ikke klar for det da. Klart du ville ha. Men trommer, hva, før, altså, når du vurderte korpset da, men hva, når du hørte på platene, hva, hvorfor var det trommene som... Slo deg, haha, tok du han. Nei, det må jo ha vært, det er jo Ringo Starr selvfølgelig. Ja, sant. Selvfølgelig. The star liksom, of the band. Ja, det var et eller annet greier med han som jeg ikke klarer for helt. Han gjorde sånne ting som ikke noen hadde gjort før. Ja, sånn, så gøy. Ticket to Ride, sjekk ut den. Ja, ja. Tomorrow Never Knows. Ja, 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 kjempetøff. Sånn. Har ikke Phil Collins gjort en cover? Eller? Han gjorde en cover på første platen, tror jeg. Eller, ja, ja. Nå nærder vi litt, men det er herlig, det blir gøy. Men akkurat, men det var noe med det, og så ikke mye, Ginger Baker i Ramle Cream, for eksempel, sånn, med doble basstromme, og det var jo et eventyr, vet du. Ja. Men min bror, han ble konfirmert tidlig på 70-tallet, og han kjøpte seg et Pearl-trommesett på Ramle Hagstrøm, ute med HSD-kajen. Ja, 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 stemmer nede under, ja, der. Ja, sånn, med Ear Sparkle. Oh. Det var jo så tøff, vet du. Og han sa, du får ikke se på dem, du får ikke ta på dem. Nei, sant. Da var jeg 7 år, liksom. Storbredere. Det var ikke snakk om, sånn. Nei. Men han... Det gjør det jo enda mer spennende. Enda mer spennende, sant? Det fikk ikke det å ta i. Men så fikk jeg en lite set av han, da. Påstod jeg kunne få det, da. Men det hadde jo sammen, bare så på det, vet du. Ja. Men han var ikke den mest gruve i trommelsen, da. Så han solgte det, og så akkurat jeg begynte å bli veldig interessert. Da hadde han solgt det. Ja. Så da var det å finne frem gamle sånne her panne, og min mor sine så bakte kakebunner i. Og ja, sånn her, ja, ja, ja. Ja, ja, også med litt sånn matpapir på, det ble jo skarpt trommel, da. Veldig bra. Ja, så fikk jeg litt sånn snert i den, da. Ja. Så jeg begynte med det. Kreativt, ja. Jeg også satt med sofaputer og pannelokk og sånn, og drømte meg inn i. Sånn. Satt du også med høretelefoner og Beatles på følge før. Ja, ja, ja. Ja, det er herlig. Ja. Og så var det jo dette her, også, ikke minst Paul McCartney og Lennon sine stemmer. Så det tok meg veldig også. Ja. Spesielt McCartney på, når han tar i litt, så er det rock'n'roll, det er... Ja, for du synger også. Synger litt også. Ja, du synger ganske mye. Egentlig ganske mye. Det har vi gjør det. Du synger fint også, skal sies. Å, tusen takk for det. Ja, det synes jeg. Og det kan vi jo, det er mye jeg skal komme inn på, men jeg kan jo si det som jeg sa litt innledningsvis også. Jeg har nå hørt deg noen ganger, både holdt på å si frivillig, og, men altså sånn at jeg har gått for å høre ting som på en måte, ja, jeg har visst hva jeg har gått til da. Det er ikke alt som har vært tilfeldig. Jeg har nå hørt kommet inn om tilfeldige ting også, men ja. Så jeg vet nok godt hva du, at du kan synge også. Men du snakket om Saft, og så har vi vært innom Ringo, men jeg så også, for jeg har søkt litt på nett og sett noen intervjuer og sånn, du har nevnt Phil Collins, en av mine store helter på 80-tallet og 90-tallet. Veldig, veldig. Var du forresten i Bergen når han var? Jeg var i Bergen, og jeg så han i Oslo på 90-tallet. Ja. Det var jo 97, kan jeg tenke meg. En enorm opplevelse, for jeg ble så skuffet når jeg så scenen da. I Oslo? I Oslo. Ok. Han hadde en trommeslager som heter Ricky Lawson med seg da, så kom jeg fra et band som heter Yellow Jackets. Så jeg ikke pleide å være med han egentlig, det var egentlig Chester Thompson fra gamle Zappa-bandet som egentlig var trommelsen der. Og... Så var det ingen Gretsch-tromme på scenen, sant? For da pleide jeg alltid å ha to trommesett, Phil Collins. Og så tenkte jeg, nei, jeg skal ikke endelig se Phil Collins, så skal jeg ikke spille tromme, sant? Ja. Jeg satt der, og det var jo en veldig bra konsert, ja. Og så gikk lyset, det var i Oslo Spektrum. Ja, ja. Så går lyset av, og så hører du bare,
Og så kommer det opp under gulvet opp et svart grudge-set. Og så plutselig hører du stemmene. I can feel it! Og jeg bare, wow! Ja, nå reis, jeg kjenner håret min reiser seg på armen her nå. Ja, det, ja, det var så kick. Ja. Det var en påkjenning. Ja, ja, sant. Det var steintøft. Ja. Jeg turde rett og slett ikke gå jeg på når han kom til byen her. Det var veldig bra. Jeg var litt redd for at jeg, ja. Ja, det var veldig. Han sang utrolig bra, altså. Ja, og sønnen spilte trommer, sant? Enormt bra. Ja. Ja. Tøft. Kramp. Veldig bra. Ja. Kjempegøy. Og så nevnte, ta en trommis til. Det orker folk å høre på. Don Henley. Ja, ja. Sant? Så synger også, sant? Du er jo, sitter og synger mens du spiller trommer, som Don Henley også, fra The Eagles. Ja. Kult. Så det er noen flere inspirasjoner, heter det, du har. Ja, jeg har jo en som er jo enorm, da. Så det er Vinny Colaiuta. Ja. Spiller jo med en Frank Zappa som 22-åring, tror jeg, var han begynte da. Mm. Han har sett et par ganger og møtt en gang inn i Oslo, husker jeg, på 80-tallet der, og han spilte jo trommer med Trine Rein, som jeg har spilt med, faktisk. Oi, oi, oi. Ja. Verden er ikke stor. Så det var litt morsomt. Ja. Yes. Sa du i sted at han hadde make trommer som jeg har? Faktisk, han hadde. Og nå har jeg fått beskjed om å aldri selge det. Og det har jeg heller ikke gjort, det har jeg gitt det videre til min sønn, og da må han aldri selge det. Så er det sagt. Du, Vebjørn? Jep. Vet du hva dag det er i dag? Det er vel fredag. Jeps, og hva skjer da, tradisjon tro? Vi stikker inn om Rema 1000 fjersanger og handler det vi trenger til taco for i dag. Det er korrekt. Og vet du at taco er blitt så populært og fornorsket at nå vil avdelingsdirektøren i Språkrådet at vi skal begynne å skrive taco med K og ikke C? Hæ? Ja, men tradisjonen får bli vel den samme. Ja, same procedure as every Friday, Vebjørn. Men så lenge tradisjonen er den samme, så er det helt samme for meg hva det er han bestemmer seg for. Så om du vil fortsette å lage taco, uavhengig av om den er med C eller K, så er Rema 1000 fjøsunger stedet å gå. Men du, jeg leste også at de er en gammel, ikke helt vekk fra Vaksdal nå, selv om vi har vært ute i verden nå og snakket om det, så vil vi litt tilbake til Vaksdal, for det er den der veien fra bygda til byen. Mm. Og det, i en gammel løe så tok rockedrømmen form. Ja, ja, ja. Det var jo... Ja, vi startet opp greiene da. Ja, så dere ble et band? Ble aldri band. Nei, ok. Det er da siden. Morsomt da. Fikk tak i en sånn korps-bass-trommer da. Ja. Og så han, broren til Aril, som vi snakket om i sted, Geir, han hadde sløyd på ungdomsskolen, så han lagde en symbol. Ja, så metallsløyd. Ja, det er veldig bra. Har du den, henne? Nei, dessverre. Nei, det er sikkert helt unik lyd. Ja, nei, vet du hva det låter da? Det sa jo pang herifra til Hamlagrøv, eller sånt. Ja, sant. Men den skulle jeg gjerne hatt i dag, men han lagde en sånn på stativ og greier. Men han som skulle spille keyboard, han hadde høysnue. Ja, vel? Og han var litt yngre enn oss, men han var jo flink å jobbe. Så de tok jo da hele... loftet på denne løen, og det var fullt i tørt gress. Ja, sant. Kan du tenke deg hva han så ut da? Ja. Han blødde nasablod i 14 dager, stakker. Ja. Så de andre så i bandet, de bare lagde til ting som skulle bli en scene da. Ja. Men det ble jo aldri, jeg satt jo øfte mest de andre drev på å koste og malte og holdt på med tingene. Holdt på med image-greiene, de mens du holdt på med musikken, og så ja, ja, ja. Skulle det da møtes på midten. Møtes på midten. Bare tenker vi, vi har sikkert tatt full fyr i denne løen hvis vi hadde fått strøm inn på det. Ja, det også. Ja, det er helt vilt, vet du. Like greit det gikk som det gikk. Ja, og da var det da jeg begynte å spille med Aril, som du senere jobber med. Ja, men dere spilte da inn, eller var det, ble dere en sånn, da dere til byen, da er det nei. Da er vi, nei, dere holdt dere der inne. Holdt oss inne. Ja. Aril gikk vel på kokkeskolen, tenker jeg. Ah, ja. Ja, for han er kokk i dag, han. Han er på kokk i dag i Nordsjøen, tror jeg. Ja. Og han og en sette Jan Helge, de hadde band. Og Jan Helge jobbet på sandblåsing. Så han reiste rundt i hele Sør-Norge og fikset båter og sånne ting da, i korrosjonsbehandling. Så. Ja. Så han var gjerne vekk i 14 år før han kom hjem igjen. Sånn. Og da husker jeg Aril sette meg, kanskje vi kommer ned i kjelleren da? Og de hadde jo trommesett og bassforsterker og utstyr, vet du. Så sier Aril, hva kan du gjøre her da? Så spiller han ikke tank woman, vet du. Gup-bup-bum, gup-bup-bum. Nei, det var jo knalt det. Aril, jobben er din! Jan Helge må spille bass. Kom han, stakkaren. Han er egentlig trommesetter, Jan Helge da. Kom igjen, han. Vi får jobb. Så.
var grei beskjed. Du må spille bass, for helgen som spiller tromme. Ja. Dette var i 1980, så det er en liten stund siden. Ja. Og da holdt vi på i 2 år, tror jeg. Og oppvarming for gode gamle gjennomslag med Svein Hovland og Det er en musikkhistorie. Ja. Yes. Men hvor var den oppvarmingen da? Jeg var på Dale. Oi, oi. Noe som heter Dale Rock. De arrangerte det et par år etter hverandre. Mm. Masse band, vet du. Ja, så gøy. Det var veldig gøy. Ja. Men så ble, ja, jeg så forresten en kommentar på Facebook. Harald Trulsen, Ja. Han skrev, glemmer aldri klassefestene på Dale helge. Strålende musikk. Så du har satt dine spor. Det er veldig bra. Men ja, men så ble Dale og Vaksdal for lite, og så dro dere til byen. For jeg har snakket litt med Arild før, og sånn, det var jo altså den der å få konsertopplevelser, sant? Ja, ja. Og, av litt større kaliber. Ja. Altså, tok dere toget frem og tilbake, og, eller? Før det, vi reiste jo på dans først. Ja, sant, det er jo en ting. Det var greien, vet du, sant? Ja. For det var jo hver helg. Fredag og lørdag kunne du slå opp i avisen, og så var det jo i BT og BE var jo full med Striladans. Striladans. Ja. Og vi reiste jo rundt og hørte på masse greier. Ja. Og det blir jo litt, og den gangen var det sånn at, jeg husker jeg gikk i, om det var i Samnanger, eller om det var inne i Kroken, så det heter, jeg lurer på om det var der, det var oppe og spørte, du kan jo få lov å spille. Helt idiotisk, vet du. Men fikk dere lov da? Jeg tror jeg var oppe og spilte, men ikke band i hvert fall. Ja. Jeg mener jeg gjorde det for et par. Det er sånn det skal være, sant? Musikken skal, da skal man invitere. Ja, men det er jo litt frekt. Ja, det er frekt. Jeg var jo spent for å se hvis det kommer en fyr opp i dag. Det kunne du få lov å smelle. Det skal jeg huske neste gang. Skal jeg komme opp? Du, Helge, får vi ta en? Ja da. Nei, jeg tenkte mer sånn, vi snakket jo, vi har jo snakket en god stund, det blir ikke tom for ord når vi begynner å snakke musikk, sant? Men det der med litt denne fine som vi kommer litt inn på nå med at det er litt tilfeldig hvem man møter, men har man Beatles, Stones, hva som helst, en eller annen felles interesse, så er man... Ja. Er man sammen der, og så kjører man på. Sånn. Det der er litt unikt for musikkmiljøet. Sånn som det har vært i Bergen, hele vis, sant, Bergen Beat-perioden, 50, 60, 70-tallet, 80, 90, Bergensbølgen, alt dette med, ja. Så det er helt unikt miljø, og det har vi snakket om også, å lage episoder rett og slett om. Og hvor mye musikkbutikkene har hatt å si for det. Sant? En ting er utestedene, har jo laget episode om garasje og miljø der, og kan lage om hul og alt sånt, men musikkbutikkene, hvor mye de har hatt å si også. Sant? Så vi var litt inne på med at vi traff hverandre på Properk, og så plutselig bare fant ut at nei, vi må snakke litt mer sammen. Ja, det er gøy det da. Veldig bra. Men akkurat da, vi reiste til byen, for det var jo begynt å bli konserter i byen, sant? Så litt sånn utekonserter, husker vi reiste og så på, var det... Status Quo, oi, ja. I Nygårdsparken, og vi var på Nazareth, og sånne ting. Og Edgar Bråten var det, det var masse greier. Dyl var i Nygårdsparken en gang. Ja, Dylan var jeg. Altså, men så, jo mer du blir kjent med folk, så blir det sånn, som jeg snakket om før, så det blir sånn, ja, du kjenner den, og han kjenner den, og sånn. Så det er litt sånn snøball. Og så plutselig har du, for du har jo spilt med, mange etter hvert. Sant? Mange. Ja, og det er jo ikke alle, det er jo ikke sånn du ringer, du kan jeg få spille med deg, eller har du en ledig eller sånn, det er jo litt sånn, sånn rykte går, eller han er en, både en ok fyr, han er til å stole på, han kan spille, han kan til og med synge. Full pakke, kom igjen, du er ansatt. Nei, for du er jo rett og slett freelance, og det ble du etter nettet å dømme i hvert fall som 22-åring. Ja, i 87. Ja. Jeg reiste til Oslo da. Ja. Jeg gjorde det, for jeg reiste den veien først. For det. Det var liksom... Jeg jobbet hos Hole Glass, som er bedrift i byen her. Da. Ja. Som jeg jobbet frem til jeg kjørte glass gjennom her. Uff da. Du da kunne ødelagt hele karrieren. Ja, det er jo galskap å være trommeslager og jobbe med glass. Ja, det er jo... Ja. Så det var jo ikke noe sjokktrekk. Men da tenkte jeg, vet du hva... Og så samme året så ga jeg ut en singleplate. Oh, ja. Spilt inn i gamle Sigma Lydstudio i Sandvike. Ja. Med Kåre Kalvenes som produsent, og legenden Per Jørgensen på trompet og tablas og diverse. Og den spilte vi inn i 87. Og det var jo sånn Joss Rock-ish. Miles Davis krasjer med et eller annet. Ja. Og dette var jo på vinyl den gangen. Sånn. Så tenkte jeg, ja. Det var jo en slags... visitkort. Så fikk jeg en av
telefon eller noe fra Oslo plutselig. Men kunne jeg komme til Oslo på audition for et eller annet band da? Jeg var jo så klar for å bli musikant på heltid, vet du. Så det er jo litt morsomt, for folk tror det ikke, i hvert fall de yngre da, per i dag, men den gangen så reiste jeg til Fornebu, da var flyplass og sånn, og de, altså, du visste jo ikke hvordan folk så ut, sånn. Da står det en fyr med sånn skilt, som du ser på sånne gamle filmer med sånne navnet mitt på da, så Nyheim på en sånn, i ankomsthallen da, så jeg har lært mye av det i etterkant, og men da traff jeg han. Jeg heter Thor Søreng da. Og han hadde et band som heter Novaya, og det var jo sånn danseorkester da. Og jeg hadde audition med de en, var det en tirsdag. Så spurte han om jeg kunne, han er jo nordlending, du, kan du vende det her? Det er Something med Beatles. Selvfølgelig kunne jeg den. Kunne alt av Beatles ut, ja. Nei, ikke så glad, men da kunne jeg selvfølgelig si han, ja, du får jobben sånn hvis du vil ha han. Ja, vel? Ja, ja, hyggelig, tenkte jeg. Altså, ja, forresten, vi skal spille i morgen på Helsfyr Hotel, midt inne i Oslo, og tenkte, wow. Så det var jo liksom, måtte lære en 40 låter da, i løpet av et døgn. Ja. Det var med de i to år, eller sånn halvannet. Å ja, og levde av det også. Å ja, reiste land og strand, hele Norge rundt. Yes. Alle veier. Ja. Kunne spille hver dag. Det var jo et eventyr. Har du blitt lei noen gang? Ja. Ja. Kom jeg fra Nord-Norge-turné, da husker jeg, jeg satt i min mor, jeg var hjemme og besøkte de, og jeg vokste den en gang, jeg bodde i Oslo, så ser jeg at nå har jeg vært i Nord-Norge, og har vært vekk, og har spilt hver dag i en måned, så litt lei der, altså. Jeg synes jeg møtte at jeg har jobbet på posten i 40 år, og jeg har aldri fått applaus når jeg er ferdig på jobb. Nei! Ok, det er greit. Da tok jeg den. Ja, veldig bra. Ja, ja, veldig bra. Veldig bra. Skal høre på sine mødre. Ja, ja. De har noen kloke ord. Absolutt. Men du hadde mange band. Du, hva var det du sa? De het Novaya? Novaya. Novaya. Men tidligere, nå hopper jeg litt i tid her. Mm-hmm. Tidligere, skal jeg si noen navn her, mm-hmm. som er Red Lame Horse. Ja, første bandet. Ja, veldig bra. Storhetstid på 80-tallet. Spilte til dans. Ja, det var dere hadde oppvarming for gjennomslag med det bandet. Ja, det var Arel og de. Ja, riktig. De spilte jo... Vi var litt sånn punkeren i kommunen. Å ja. Ja, ja, ja. I rampen. Eller bare i musikken. Dere var grei. Vi var veldig grei. Ja, veldig bra. Hadde ikke kommet noen vei hvis du ikke var grei. Nei. Oi, det rimte til og med. Yes, jeg blir litt sånn kunstner. Jeg har vært med en kunstner. Veldig bra. Og så var det Surrender. Ja. Lokalt Vaksdal band, står det her. Ja, ja, ja. Ja. Trio Grande. Det var med legenden i forfyllingsdagen, jeg heter Alf Thun. Han var med i band, så heter Parkens Grøde. Ja, det navnet. Med Kjersti Bergesen var med, blant annet. Alfen var en flott tyr og god gitarrist. Ja. Dessverre ikke blant oss. Nei, det så jeg på Facebook, ja, at du hadde skrevet en post om han. Ja. Trio Grande, er det fra Rio Grande, eller? Er det en sånn CC Top? Nei, vi var en trio. Ja, det er veldig bra. Det er alltid gøy med navnene på bandene. Og så kom liksom en litt sånn, hva skal man si, en litt sånn oppetakk, for da kom Animal Farm, som var litt sånn, ble litt, det er litt legendarisk det. Ja, det er jo liksom en liten flik av Bergensbølgen da. Ja, sant. Det var jo Hans Petter Gundersen da, ja. Sitt prosjekt, etter Stein Monsters. Ja, nettopp. Som kom med en plate for et litt år siden eller ja, sånn. Ja, nye kom ut med et album, ja. Og da så et sitat her at jeg hadde følt meg litt uglesett på hjemmebane siden jeg aldri hadde hatt en skikkelig jobb, men etter at jeg hadde vært på TV så ville alle prate med meg, sa du til Bergensavisen i 2010. Så da skjønte folk at, åja, ok, ja, det er faktisk en jobb, han er faktisk musiker. Ja. Jeg hadde episode med Tarjei Strøm, trommisen, han også sa jo det at naboene borte, de, når, han liksom, når de så han på, åja, han har spilt og vært på TV og spilt det sånn, så åh, jeg er glad for at det ble noe utenfor det da, høre på, han har øvet naboene i alle disse årene, så at, ja, ok, det var bra. Og så kom du til Roadhouse, hvis jeg ikke tar feil. Og det var det gitarristen Mats Eriksen og Frank Hovland. Var det var litt mer hard. Det var litt hardere hard, stoffer. Ja. Ja, det var litt mer tøffere takk. Ja. Utrolig gøy da. Ja. Ja, jeg synes det var veldig gøy. Ja. Kom det noen plater eller noe fra det, eller? Det var live-spilling, og vi reiste Oslo rundt omkring og spilte noe her og der. Men vi hadde liksom planer om å gjøre ting, men så skjer det, så skjer folk bare andre ting. Ja. Musikerlivet. Ja, jeg tror det er mange, alle har det sånn. Ja, det er litt sånn også. Men du kom også med en soloplate som vi hørte jo i innledningsvis her i 2009, sant? Og den, når vi snakker om Beatles.
Så fikk du, jeg antar det en ganske drøm, fin drøm du fikk oppfylt med å reise til London og Abbey Road. Abbey Road Studios. Ja. Det fantastisk, vet du. Så du spilte inn hele platen der? Nei, jeg spilte ikke den, vi masteret den. Å, jeg masteret den, ja. Men vi fikk lov å være der, da. Ja, ja. Så det var jo meg og Kalle Hamre. Ja. Blant annet, og Daniel Birkeland. Ja. Og Atle Nilsen, forfatteren og journalisten. Ja. Vi fire reste over, da. Ja. Og det morsomme er, vi kom jo bort der en søndag, og i studio og mandag, men vi hadde jo norsk tid. Og det... Og de hadde... De hadde altså, en times forskjell. Times forskjell, så vi kom da alt for tidlig, sånn. Oh, ja. Så dere ble sett på, så de sa, åh, må dere være sånn... Må dere være så på? Ja, det var litt sånn, altså, det er jo en arbeidsplass. Jeg husker, jeg var da borte med min mor og min far i 1981 eller 82. Åh, oh, ja, på, i Abbey Road? Jeg måtte gå over der, da, sant? Oh, ja. Som 16-17-åring, eller hva jeg var. Ja. Bare for å være der, sånn. Men denne gangen så var det da for at vi skulle gjøre en jobb, sant? Ja, ja. Så det var jo litt spesielt, da. Jeg husker vi kom inn der, så... Vi var rett på, what do you want? Oh, ja. Og så vi var litt sånn, så sa vi hva vi hette, og hva det gjaldt, og så, oh, you're the client of the day. Ja, da var det plutselig, da. Ja, ja. Det, very nice. Altså, eneste de skulle gjøre ferdig noen Oasis-plater, da. Oh, ja. Okay. Og vi var litt sånn, oh, ja, sikkert. Ja, jeg skal bare gjøre ferdig med den her suksessen her, ja. Nei, så det var jo litt spesielt å komme inn der, og så måtte vi jo sitte der og si at Sean, han som skulle gjøre at han var, kom jo ikke før med en times tid, og så spørte jeg om jeg hadde lyst til å ha en liten omvisning i studioet. Ja, kutte drøm. Ja, sant, for da skulle jo ikke skje noe annet enn denne Oasis-greiene, og så skulle de holdt på med Lord of the Rings. Åja, filmmusikken. Ja, filmmusikken. Så spør jeg om vi kunne få en liten runde og se, da. Yes. Så vi beit oss jo i armen hele gjengen, vet du sant. Vi fikk se alt. Ja. Hvor henne de hadde spilt inn ditt, og hvor henne de der ekorommene var. Ja. Nei, det var en påkjenning, for å si det rett ut. Ja, for alt er likt, vet du. Ja. Altså, mikser og sånt er jo nytte, men i rommet er jo på grunn av akustikken. Og, ja, ja. Ja, det var... Jeg har aldri vært der, men... det var det, tøffe ting. Ja. Måtte sove litt etter den. Ja, en liten tur på puben også. En liten tur på puben, etter på. Ja, down at the pub. Et pub. Ja. Veldig bra. Veldig gøy. Når du snakker om utstyr og sambytting av utstyr og sånn, så er du jo faktisk også der at en ting er at du har vært på TV, men du er jo faktisk også, hva heter det? Det heter ikke sponset, det heter du er artist, du er på en måte offisiell... Endorser heter det på engelsk. Ja, av Paiste-symboler, ja. Vater-signaturstikker har du, og i det siste, eller har du vært det lenge? Nei, British Drum Company, de er ikke så gamle de, sant? Nei, de er ikke så gamle de. Nei. Men når jeg var nede på Properk, det var vel den dagen vi møttes det, så hadde de nye trommene dine kommet. Mm. Og der har du rett og slett navnet ditt på trommene, stemmer det? Ja. Det er veldig bra. Ja, det er så. Så du er endorsed av de også, hvis det er det det heter? Ja. Ja, herlig. Hvordan føles det, holdt jeg på å si? Hvordan skjedde det? Ja, det er Tom Bjørk her, dette vet du. Er det er det? Ja, Tom Håkon, Tom, han er ekstremt god på å finne ting og tang, at folk skal være med, hvis du skjønner. Ja, ja. Så det er jo sikkert litt gøy for å promotere ting, sett, for alle seg. Ja. Selv om vi bor i lille Norge, da, spiller jo ikke i Royal Albert Hall hver dag, for å si det sånn, men vi er ute da. Ja, ja. Og ikke minst på Nordland, vi har nett,
nytt. Og, så du får jo mulighet til å promotere ting i andre kanaler enn det var før, for eksempel. Ja. Nei, han er... Vi er en god gjeng, da. Så, absolutt. Som har dette her, da. Ja, ja, ja. Jeg har jobbet på arbeidsuke på musikkmiljøet når det var liten Propark, begynnelsen av Propark borte i Håkonsgaten. Mm. Så ja, setter virkelig pris på det der stedet der. Altså. Ja, det er helt unikt. Ja. Det finnes ikke maken. Nei. Og du har jo flere trommesett, så jeg på nettet at det er et du har som du kaller Baby Blue. Og da fikk jeg referansen til Pink Floyd. Er det der du har det fra, eller er det... Nei, egentlig ikke. Er det fordi at trommene er blå, de er små? Nei, de er blå. Små og blå. De er litt større. De blir større hvis du skjønner. De begynner sånn, så blir de større. Da. Ok, ja. Ja, ja. Ja, ja. Så da hadde ikke noe med Pink Floyd å gjøre? Nei, nei. Nei, ok. For bare synes jeg husker det var en eller annen tekst i The Wall, eller noe sånt, de synger om Goodbye Blue Sky. Baby Blue. Ja, ja, stemmer. Ja. Fordi at dette skulle være en sånn segway over til... et av de bandene som jeg har sett deg noen ganger. Sist på Moster Amfi, kjempe show. Heldigvis, skal en liten digresjon, men når vi kom ut der, det pøste. Jeg så de slet litt helt foran på scenen om, oi, shit, monitorer og forsterker og litt sånn. Han, kameraten min og meg som var der ute, jeg sa, vi må tidlig ned, vi må få, jeg vet ikke hva som skjedde, men jeg var hvertfall, vi var alt for tidlig, takk og pris. Så vi fikk akkurat plass under det taket. Det stemmer da. Ja. Og vi hadde en magisk opplevelse. Det var kjempegøy. Jeg har sett det i Grieghallen også, når dere hadde med hele denne her skoleklassen foran, og Madame Felle. Tre vitt forskjellige, hva kaller man det? Ja, altså, venues. Venues på godt norsk. Ja, på godt norsk. Men så gøy, sant? Og det er rett og slett Pink Floyd, jeg vet ikke om du kaller det tribute, eller? Jo, det heter vel egentlig det, ja. Ja. Forestilling vil vi kalle det. Forestilling, ja, for det er mye mer enn bare musikken. Jeg er et stor, stor Pink Floyd-fan, og liker veldig godt at dere plukker også denne tiden som jeg også synes er liksom gromtiden. Mm. Og med showet, og med lyset, og med røyken, og du er forskjellig. Og når du, nå snakker jeg litt om, folk har ikke vært der, men på Moster Amfi så er det litt sånn man kan gå utenom scenen, og plutselig dukker du opp oppi med frakk, og med ja, det ene og det andre. Rett og slett et show. Ja. Og så lurte jeg på en ting. Dark Side of the Wall heter når jeg hørte dere, eller så dere første gang. Men nå heter dere The Nordic Pink Floyd Show. Nordic Floyd Show. Nordic Floyd Show. Det var jo, altså det eksisterer jo så masse sånne Pink Floyd-band, vet du. Sånn. Og spesielt så heter Dark Side of the Wall. Vi må sjekke opp senere her nå. Så fant vi ut at vi må finne en liten sånn pensel inn på Norge og Skandinavia eller noe hvis vi har... Skal gjøre litt mer, sant? Ja, ja. Jeg har faktisk planer om det en gang i fremtiden, påstår jeg da. Så da tenkte vi et Nordic Floyd Show. Funker det? Ja. Ja. Så det har jo gått for da, noen siste... Så det var ikke noen som krevde at dere skiftet? Nei. Eller hadde... Nei. Det var oss fire som bestemte oss for det. Ok. Er det noen andre som har tatt navnet? Sikkert mange, men ikke i Norge, så jeg vet om i hvert fall. Nei. Det er jo veldig gøy da. Ja, det vil jeg tro. Men det, ligger, altså det er ikke bare, bare å spille Pink Floyd og komme unna med det. Du har mange her i dette landet og i hele verden som er, har det der, et veldig nært forhold til det. Hvordan, man må gå ut der med litt sånn hjerte i halsen og bare tenke, dette, nå må det sitte her. Det må, det er jo da, de første gangene, altså det er jo alltid en sånn nerve, for at folk har så ekstremt, jeg har ofte sagt at dette her er liksom, vår generasjons lollipop, ja. Uten sammenligning hverken med Rune og Thor og de, men det er liksom, ja, ikke lollipop, men altså det er en sånn greie, det er så ekstremt mange som har et forhold til det. Mm. Så det var liksom egentlig sjokkert av den første gangen jeg tenkte, oi, heller, vi ser ut Grieghallen. Ja. Da hadde vi vært på Madame Felle, og vi vært på gamle Blue Velvet, som var på Marco Rotto, og der spilte vi. Ja. Og vi var i Øvre Årdal, og vi har vært masse greier. Ja. Men når de da store tingene begynte å komme, da, eller de store konsertplassene, sånn som Kongesalen på Sasshotellet, var det den første litt større da, som vi gjorde sånn ordentlig. Da. Og så skjedde jo dette her med Roger Waters i Bergen. Sant? Ja, det må du fortelle om. Ja, det er jo sykest og alt kanskje, men det har vært i 2007, tror jeg. Da spilte han i Vestlandshallen. Han skulle komme, han var i Stavanger i 6, og så var vi invitert til Oslo og spilte på Rockefeller på sånn narspillorkester.
etter Norwegian Wood-festivalen. Han spilte der også i 2006. Oh, ja. Jo da, så får vi plutselig vite at han kommer til Bergen neste år. Så tenkte jeg, helsikker, hva skal vi gjøre? Han skulle gjøre Dark Side of the Moon-platen, sånn. Så sier Bjarte eller en eller annen, jeg tror det var en av de, sier, vi gjør The Wall. Så er du gal, det er jo vanskelig. Jo da, vi gjør The Wall. Fra A til Å, så vi gjør inn hele greiene. Vi hadde med oss buekorps og greier, opp på Riks. Ja. Og der er det jo, spiller noen konsert, vi er en fredag eller en lørdag, kanskje. Hører jeg en eller annen fyr imellom to låter der, på nærmest er slutten. Helge, Roger Waters er i salen her. Du bare, ja. Og jeg tenkte, ja, din dumme fyr, tenkte jeg. Så gikk det fire dørvakter, bare kastet han ut gjennom dørene, hos denne fyren da. Oh, ja. Ja, han gikk på hovedet ut. Så ser jeg en bekjent av meg da, eksen. Hun står sånn, og peker på et sånn nødutgangsskilt. Da står jeg fyr foran, men jeg klarer ikke å se den, for jeg sitter mellom cymbaler og trommer, så jeg har ikke penger en sjans. Og så er vi ferdige da. Så eksploderer telefonen, og folk kommer springende inn. Roger Waters her, han har vært der nå, bra, bra, bra. Og så sier Trude da til meg at jeg har snakket med han. Er du løyen? Jo, jeg har snakket med han. Han har fått t-shirt av meg også. Ja, hva sa han da? Fucking brilliant. Og vi var bare sånn kødder. Ja, det er godkjent. Ja, det er godkjent, altså. Og så får vi vite senere at saksofonisten, han heter Ian Ritchie. Ja. Han skrev sånn turblogg. De reiste jo på verdensturné, så han skrev jo om det her at det var helt absurd, for de hadde spist middag sammen med Marianne Faithfull, og det var jo på Bergenfest. Ok. Og så kom en sånn her turné-manager inn og sier, Roger, it's a band up the road doing the wall. Og de hadde kastet på seg tallerker og mat og alt. Fått tak i en minibuss og kjørt opp på Riks da. Fantastisk. Og kom i døra på Riks, da står det jo sånne apekatter. Det er fullt. Ja, sant, jeg kjenner ikke deg. Jeg kjenner ikke deg, det er fullt da. Og så da sier jo han selveste våttest det at, han sier at, I wrote these songs. Ja. Så sa han hva det heter selvfølgelig, altså. Og selvfølgelig så slappte han inn hele gjengen, og det var hele bandet min inn da. Ja. Og det ender jo opp med at han og Ian Ritchie skriver sånn om oss da, hvordan det var absurd å være med Roger, for han hadde aldri hørt noen spille låtene sine. Han hadde aldri hørt. Han kunne hørt selvfølgelig han spiller selv da. Men han hadde aldri hørt sånne bands tolker, han hadde aldri gjort. Nei. Så da, han påstod det, han igjen, at det var da han fikk ideen om å reise med The Wall, som han gjorde i 2010. Åh. Var det 10 eller annet? Ja, han påstod det. Ja. Så det men han spilte jo med dere, sant? Ja, og det er jo saksofonisten. Ja, og det er morsomt at vi tok jo mot til oss og kontaktet han da, på nettet spør han, har lyst til å komme til Norge med oss da, og gjøre spillet med oss her da. Så sier han at, ja, jeg skal bare sjekke med Roger først om det er greit. Åja. Og så får han vist klarsignal til det, da. Yes. Kommer han, så han var med oss i mange år. Ja. Spilte her med på Svalbard med bare en teile. Alle veier. Fantastisk. Veldig gøy. Ja, og så har jeg sett ute at det ligger, allerede nå kan vi kjøpe billetter til, var det mars? Via. Altså 1975. 2025, herlighet. Jeg lever, ja, lever jo flere ti år. Ja, jeg glemte at vi har kommet over i... Jeg drømte meg tilbake til den tiden jeg nå. Ja. Nei, skal, det er Grieghall, ja. Sant? Grieghall. Nei, vi begynner i Haugesund. Åja, det er turné. Ja, alltid turné. Vi reiser alltid turné med denne greia. De siste 4-5 årene. Begynner i Haugesund, festiviteten, Stavanger, Kuppelhallen, konserthuset da. Olavshallen, Oslo konserthus, Grieghallen, Fjellhallen på Gjøvik, Moss kulturhus, Kilden i Stavanger, kulturhus. Yes, så vi skal på gjøre 15 konserter fra februar til mars. Herlig. Kjempegøy. Da er det Wish You Were Here, 50-årsjubileum. Ja. Så da tar dere hele den platen? Ja, pluss litt ekstra snacks. Ja, det gleder jeg meg til. Ja, det er jo... For jeg skal. Hyggelig. Bare så du vet det. Ja. Veldig gøy. Apropos fremover. Vi snakket litt om ting som skal skje og ting som har skjedd, men det skjer, du er jo med i flere ting. Sånn, du har vært innom at det skal komme en plate neste år, det er vel ikke noe hemmelighet? Nei, ingen hemmelighet, men det er litt sånn, det er ikke kommet noe føss om det enda. Nei, så jeg skal ikke lage mye føss om det, men jeg kan, ja, bare, kan bare si at det blir veldig, veldig bra. Eller det er veldig bra, for jeg har fått høre litt. Det håper jeg er lov å si det også. Lov å si. Bra.
Og så har du, du heter jo Helge, vi har snakket om Helge Erik Olavsen også, så jeg sa faktisk til han, du, han Helge Nyheim og Helge Grønhøy fra Dvergen og sånn, de har et band setter denne helgen, eller denne helgen, der skulle jo du vært med også. Men det er han ikke, men uansett, denne helgen, denne, er det denne helgen eller denne helgen? Denne helgen. Ja. Vi er jo fire stykker, sant? Fire stykker som heter Helge, som har laget et band, og skal spille nå, hva er ikke det, neste andre helgen? 2. november. 2. november. Ja, ja. Da er på Madamfelle. På Madamfelle. Ja. Og da har vi jo, det er jo Helge Grønhaug, ifra de musikalske dvergene, Helge Haugland på bass, Helge Lilletvedt på keyboard, og så er det meg da. Og i fjor hadde vi oss Helge Jordal som gjest. Oh, ja. Ja. Så vi holder oss inn, for vi... Har dere en hemmelig gjest denne gangen også, eller? Nei, nei. Denne gangen, denne helgen klarer vi oss uten. Ja, veldig bra. Ding! Skulle hatt en symbol her. Skulle hatt en symbol. Ja. Får legge på etterpå en liten triangel, kanskje. Ja. Vi solgte alt fordi vi skulle gjøre et forsøk og flytte vekk fra gård og grunn til mer og banestrøk. Jeg leste i avisen, der sto hvis du har råd, må du finne deg en kåk på laksevåg. Vi fant et sted, jeg tok hun med og jeg sa her kan vi bo. Hun sa ok, det går vel det så lenge vi er to. Jeg skaffet ting til huset så langt jeg hadde ro, og vi flyttet til en kåk på laksevåg. Vi flyttet inn med åpne sinn og alt var fryd og fred. Jeg fikk meg jobb så sykkelbud i Åsane et sted. Men en kveld, da jeg kom hjem, ble jeg truffet av et liv. Hun stod klar til å ta trolleybuss fra laksevåg til byen. Ja, og det var en kåk på Laksevåg med denne helgen. Men du ligger ikke på latsiden, for du er Nowhere Man, Beatles ja. Tribute. Ja, jeg var på Beatles-festivalen forrige 14 år siden. Åja, hvor var den da? Terminus Hall. Åja, Beatles-festival du. Ja, ja. Så flere band som spilte Beatles. Eller? Ja, Kok Kinke. Ok. Det er jo kjempegøy navn nå. Ja, er det en referanse til Beatles? Et eller annet med ham? Nei, jeg finner ikke helt den jeg, altså, men det er i hvert fall unge gutter da, okay. Enorm flinke, og de spilte jo omtrent så, ja, de hadde levd. Som å høre Beatles? Ja, de er på vei i hvert fall, ja. Og de er jo sånn 13 år oppover. Oi, sant, så gøy det. Ja, da, ja det snakket vi jo også litt om i sted, sant, det der å få denne neste, jeg sier neste generasjon, det er egentlig to generasjoner, for vi er såpass oppi, men i hvert fall få disse unge til å, ta med seg denne her, sånn, spille arven, om det er rock, eller om det er metal, eller pop, eller jazz, samme, det er bare spille, og ut og kose seg, og gi oss, oss folk her ute opplevelser også. Ja, ja, det er viktig. Daytrippers. Ja. Og aktuelt med noe? Ja, vi er jo, det er jo alle veier med den gjengen, men det er sånn av og på gjengene, hva vi skal spille med, det er på Madamfelle, eller vi har sett Helge Påfyll. Ja, det er veldig bra. Det er sånn lørdag fra klokken 2 til klokken 4:30 da. Oh, ja. Det er jo veldig gøy da, som ettermiddagen. Ja, ja. Da har vi jo, men det er jo litt alt mulig. Da kommer folk innom som er i byen og hører ja, da kommer noe. Folk inn og setter seg til og ja. Kjøper igjen litt mat og ja. Liten. Men hva type daytrippers, hva er det? Det er en feel good låter fra de siste 70 år. Ok, det er veldig bra. Ja, det er alt mulig da. Fra rock and roll fra 50-tallet til Tom Petty og til trioformat, eller? Trioformat. Kristian Øvrås på keyboard og vokal, Daniel Birkeland på gitar, og meg på trommer og vokal. Så. Ja. Jeg leste det at du likte trioformatet. Ja, det er åpent formatet. Og ja. Det er åpent og lus, skulle jeg si. Ja. Og så, er det prosjektet ditt som heter det, eller er det, nei, platen heter East of Asteroid, ja. Med Moon Soon. Mm. Uttalte det riktig? Moon, ja, riktig. Så bra. Og det kommer i, på nyåret. Det kommer i mai. Apollon Records. Apollon Records. Det er fantastisk bra. Det er jo veldig, det er jo,
den har vært med å lage alle låtene selv, så det er litt spennende. Ja. Og det er en enorm fin gjeng nå. Ja. Så det er jo, skal jeg ta en liten name-dropping på dem? Gjør gjerne. Ja, det er jo Bjarte Åsmul spiller gitar. Som du spiller med i Nordic Floyd. Nordic Floyd, ja. Kai Taule spiller bass på et par kutt. Ja. Han også er med i Nordic Floyd. Helge Haugland spiller bass. Han er med i Nowhere Man. Daniel Hauge, han er jo produsent og medkomponist og vel så det her. Han er keyboardist. Og Sharon Gaynor fra Irland, hun er med og korer litt. Oh. Bastian Veland er med og spiller gitar. Han er vel med i Dobbeltgjenger, sånn Bergens band. Yeah. Egil Hauge, pappaen til Daniel, han spiller gitar. Blant annet Inge Rypdal fra MRF and the Melancholy Babes, han spiller gitar. Eric Campbell fra Irland, han spiller gitar. Ian Ritchie fra Roger Waters sitt band spiller sax. Iva Kolve spiller vibrafon. Snart kommer han til å nevne meg også. Ja, Kjetil Møster spiller saxofon. Ja, ja. Så det er et ekstrem fin gjeng. Nå. Solid gjeng. Ja. Jeg er veldig fornøyd med det laget. Det er så gøy også å høre, at, for alt dette er jo, om de ikke akkurat, kanskje noen av de, altså Ian, ikke fra Bergen eller sånt, men det er et eller annet med det der Bergens musikkmiljøet her som koker godt på fremdeles. Koker godt. Ja, på en positiv måte. På en positiv måte. Absolutt. Og Maria Mo, døtter til Yngve Mo, ja. Hun spilte jo i Ratsika, hun spiller bass. Ja. For det var egentlig Yngve, som faren, henne pappaen. I Dance with a Stranger, sant? Han skulle spille bass egentlig. Ja, ok. Men han er jo dessverre gikk bort. Og Frank Hammersland var snakk om å spille bass. Ja. Han er jo dessverre gått bort. Ja. Så det har vært litt sånn. Ja. Ja. Det har tatt en tid å få det ferdig, men nå er det master finished. Så på deg, både på bildet på Facebook og i sted, at dette er noe du gleder deg til å vise. Ja, presentere. Det blir spennende. Ja. Veldig. Veldig bra. Du, dette har vært veldig, veldig kjekt og koselig og gøy. Og du har jo, må jo si det også, for du, vi har jo snakket, hva var det du kalte? Endorsed by? Ja, ja, ja. Du er endorsed av disse her, og jeg er lokalt fortalt endorsed av Rema 1000 fjørsanger. Så vi har en liten sånn gave, sånn handlenett med litt digg, så du kan ha backstage på etter neste. Men jeg håper du tåler sukker og snacks, så da skal du få en sånn av Rema 1000 fjørsanger, som er lokalt fortalt sin sponsor. Ja. Hyggelig. Vi har ikke snakket, jeg skal ikke spørre, har vi fått sagt alt? For det har vi ikke. Vi kunne snakket ikke i mange timer, men jeg vil komme tilbake til denne med det der musikkmiljøet og de butikkene og sånn, så kanskje vi tar oss en liten prat da også, sant? Om, det kan vi godt. Kanskje til og med, kanskje skal rett og slett ta med meg trådløs mikker og så gå ned på ProPark, så kunne vi sitte der for eksempel og fått med Tommen og snakket med han og Magne og Jørgen og hele gjengen der nede. Ja, absolutt. God idé. Gjort noe sånn. Så jeg tenker det er ikke siste gang vi høres og snakkes. Og så ønsker jeg deg lykke til med alle prosjektene, og gleder meg til å gå og høre på flere av de. Skal vi gjerne tatt med dette med å spille i barnehage? Ja. Det gjør vi. Åja. Meg og Arel Seim og Sigurd Ulveseth. Ja. Det gjør vi. Det er en god idé, og det er en ting som er viktig for ungdommen å få med seg. Mm. Altså vi går helt tilbake. Levende musikk. Ja, levende musikk. Ja. Og skolekonserten er jo dessverre nedlagt, så det er jo ikke så mye sånne jobber lenger, men jeg vil bare si at det er en viktig jobb å la ungdommen få se levende musikk av levende folk spiller live. Absolutt, absolutt. Og det har jeg gjort med Olamin Gjertsvik og Arel Seim, blant annet. Ja, jeg spiller masse med dem. Ja. Vi skal ut på turné til Nord-Norge og diverse nå. Åja, og spille på, hva sa du, skoler eller barnehager? Nei, skolen var nedlagt, mens barnehagene fremdeles er. Ja, altså det er skolekonserter sikkert enda, men det er jo å komme igjennom. Det er sikkert 10.000 band eller artister og band som søker, sant? Ja. Mens før var det lokal produsent som sa, ja, vi kan gjøre det og det og det, der og der, da og da. Ja. Sånn er det dessverre ikke lenger. Nei. Det var ett pennestrykk, så var Rikskonserten vekk fra statsbudsjettet. De var i 40 år, plutselig så var det bare gone. Ja. Så det er jo de triste ting da. Men det viktigste er at folk hører levende musikk og ser folk spille. Absolutt. Absolutt. Yes. Så det skal vi fortsette med. Det må vi. Takk skal du ha, Helge. Bare hyggelig. Vi snakkes. Takk skal du ha. Det gjør vi. Ha det. Ha det.